Her åpna paret på 28-5. Det blir jamt opp mot passering 700 meter også. Anders 1.03.5, 35 blank. Ole Magnus 1.04 blank, 35-5. Nei, det var det ikke. Da skal de komme opp mot passering 1100 meter, og da skal det ringe i bjellene. Det gjør det også. Og det er en Anders først på 1.40.1.4, 37.9. Ole Magnus 1.42.7, 38.7. Ser ut som en Anders trekker det lengst strået her. Anders i mål på 2.20.11 og en Ole Magnus 2.22.06. Da har vi avviklet kretsstevne nummer 6 i Fosenhallen her. Takk for oppmøte og velkommen tilbake. Så får vi premieutdeling i varmestua. Hva er det du sier, Knut? Hva sier du? Ja, og så er det vel på sin plass å ønske god jul til folket fra Trondheim.